Please don't.
Ja. Det är mamma. Har du badat? Nej. Ja, kallt. Kalle strømninger, du. Ja, ja. På dypet, da. På dypet. Ja, overalt. Å nei, ja nei. Ja, det var grusomt. Ja, ja. Teddy er på skolen i hvert fall. Ja. Jeg får gå inn og gi katten mat. Og ta meg noe kaffe. Ja, men du kan få lov å komme til meg etterpå hvis du vil. Det gjør vi. Husbass, sitter du der og venter på meg? Å, stakkars, stakkars deg. Stakkars deg, ja. Å nei, å nei. Ja, men det er regn, vet du, Husbass. Du hater regn. Få se på deg. Liker du regn? Nei. Ja, det er ikke gøy. Bli inne, du, Husbass. Ja. Bli inne. Så setter vi på BBC i stedet for det der tullballet til Teddy. 1, 7, 4, sånn. Vi ser om det er noe nytt her i verden. Nå setter vi på kaffen. Nå ser vi. Ja, da puss. Og du er sulten. Ja, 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 du skal få mat. Ja, ja, ja. Vent litt da. Går du for mat? Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Er du så sulten? Å, ja, stakkars. Nei, og nei. Nå er så kjempesulten. Sånn.